Går det bra? Kanskje jeg hører ikke. Sorry, ass. Det er liksom ikke min bil her, så jeg vet ikke helt, liksom. Det går bra, gjør ikke jeg? Yes! Skal vi gå ut litt? Vil du ut litt? Hæ? Sliter du? Nei. Bare noe greier med bilen, egentlig. Har den stoppet? Ja, burde den. Jeg tror det er ordentlig. Det blir litt sliten innimellom, så må bare få lov til å hvile seg litt. Hva er det? Det er en jerv. Er det en jerv? Ja. Helvete, hvor stor den var. Ja, skikkelig jerv. Hvor har du fått den ifra? Den kom ut i veien. Har du kjørt på den nå? Ja, den kom ut i veien. Så det. Den var litt sånn rar, den jerven. Den bare løp nesten sånn imot meg omtrent. Men nesten var bare for å rapportere det da, og meldte inn til viltnemnda og søkte for at det... Jeg tror ikke det er noe vits, egentlig. Det må man. Det? Ja, i hvert fall jerv. Men hvis du ikke får start på den der, så kan vi hive den i, så kan jeg kjøre den ned til viltnemnda, så får vi ta det med den der. Det er ikke noe problem. Jeg vet ikke om det er noe vits å gjøre. Ingen fare! Sett deg inn du! Hiv inn dyret, så kjører vi den ned. Jeg tror egentlig at jeg kan egentlig bare fikse det selv, altså. Du har sikkert noen andre ting du skal gjøre uansett, så jeg kan bare fikse det. Er det første jerven du har tatt?
så fram du. Inte sett och checka på. Blir dåligt. Så, framåt. Så på vägen. För visst det där var en järv så tror jag då är det nästan något som kan ringa till det där Gimlis rekordbok med för det är den största jävla jag sett. Ja, jag måste rapportera den först I alla fall, men jag kan ordna med det där. Det är bror min som är längsmo uppe här. Men man får ge besked till han om att den är förrädd. Vad sa du för något? Du måste rapportera järven. Det är inte lov att det är den brodern den är han. Ja, det är han som är längsmo ja. Så vi jag kan ju bara ringa på han när vi kommer dit och så kan vi till viltnämnd då så kan vi få sagt ifrån till han. Jag tror kanske inte det. Jag tror kanske det är en dålig idé. Ja, det är påbud. Det är ju inte lov och dräp järv. Du måste se, håll ögon på vägen. Han blir vitsjuk, vet du. Ja, jag blir lite kärna faktiskt. Se det ja. Jag följer mig inte bra. Kan vi stoppe? Kan vi... Nei, men jeg skal kjøre den ned, det ikke noe problem. Jeg tror ikke den jerven noe å spare på. Jeg tror kanskje det best om vi bare kaster den. Alt lovlig, og politiet blandet inn, og da det ikke noe problem med det. Nei, jeg tror vi bare burde grave den egentlig, med en gang. Du må ikke lukte. Grav den ned! Vask skiten. Ikke... Og en hand I det. Det var en kaffe noe? Og en hand. En hand? Gi meg nøklerne. I himmels navn, held på med du nå. Kan du gi meg de? Jeg kan ikke gi deg nøklerne til min bil. Så gi meg nøklerne så kjører jeg, så vi ferdig med dette her. Jeg sagt at jeg kan kjøre det. Gi meg nøklerne da! Du står ikke og peker på folk. Vet du hva? Nå synes jeg det begynner å bli så på grenser til ufint det her. Det sånn man takker for hjelp av det du kommer ifra? Nå stopper folk og hjelper folk. Og skal ta med både dyr og pikk og pakk. Da kan ikke drive og forlange at du skal ha nøklen selv. To sekunder. Hei! Ja, jeg litt midt oppi noe her. Kan du... Ja. Hei! Nei, hva? Hva for turist? Nei, jeg... Ja. Nei, ja, Nordmann er her. Jeg skal helse fra onkel Svein. Nei, jeg har... Jaha? Et lik? Nei, det ikke noe lik, men det en død jerv her. En kar som har kjørt på, en bykar som har kjørt på en jerv. En jævlig svær en. Vet du hva? Det ikke noe jerv, det det. Faktisk, mer snakk om lik, ja. Vet du? Okay. Jeg ringer opp igjen. Slutt å snakke! Ja, ok. Du snakker hele tiden! Hvorfor må du det da? Jeg har ikke sagt et ord. Babler på telefonen og sier at du har sett alt mulig. Ta det helt rolig. Hvis ikke du hadde drevet å bable hele tiden, så hadde ikke dette vært nødvendig. Hva det egentlig som planen her? Dette her. Jeg beklager. Jo, du behøver ikke beklage til meg. Enda I hvert fall, men... Jeg kan ikke bli tatt for det her. Du kan ikke drive og skyte på unga som knapt har vært på spritfylla. Jeg må...
Ah,